Jeg har spist som faen på, en, på bussen. Jeg spiste først en dobbelt sandwich, og så spiste jeg chips og eplekake, og så spiste jeg en sandwich til. Ja, I gamle dager på trusebussen så hadde de hengen med litt trusersnitter og litt kake. Det helt gone nå. Ja. Når vi satt oss på bussen på elveren min etter pausa, så stakk ikke bussjåføren inn og sjekket om noen nye reiser. Ja. Bare for alle de faen. For et kaldt samfunn av bussen. Yes!